Ja. Thank you.
4일날 이렇게 되시거든요.
Riksdøbben 35 på bord 14, Unni Kristiansen, Hans Georg Selmer, Camilla Henriksen, Roger Andersson, det var bord 14, Jonathan Rommer. Semifinalen, Mikk Støbel 60 på bord 5. Karin Stokke, Terje Ekra, Bjørk Gittilsen, Eilystrøm. Det var bord 5. Audun er kommet. Yes.
sånn. Nei, nei. Yes! Ja, en ball. Nei, det er ikke det. Ja. Andreas Bakksjø, kan du komme til sekretariatet? Ja! Finale, Mix. Ja, det er bedre i støv, ja.